Hei, velkommen til Bernhard Invitational. Jeg heter Thomas Olsen, jeg fra Bernhard Sports. I dag så har vi skatet i Oslo. Som alltid så er det tre spots og en buss som kjører 25 inviterte skatere med masse kids på slep i en deltakerbuss. Det som var annerledes i dag, det var jo at det begynte å regne, som dere ser rundt her. Første spot måtte bli SAS Cargo på Fornebu for å ha noe som tørt. Sinnssykt, verdens mest drepte spot. Det fantastisk bra. Så da dro vi ned på rådhuset, der ble det sinnssykt fett skating. Det har funket jævlig bra. Super fornøyd.